Hvis du har et møte ved gode, så har du et godt møte. Altså, de bare halte møte. Det nok ikke til at du mener, Armgar Erke. Men du har lært deg å tåse, har du vært i utdarpe, til Du sier at Hans Nilsen Hauge har et møte ved gode. Ja, det har han ganske øyne. Han har ikke møte rundt Norra, og han har møter ved gode. Han og god hilde møter. Men ta Hans Nilsen Hauge møtte gode, ta han et møte ved gode. Skilt og der. Sars du, du kan møte gode. Til hverju fall, jeg møtte honom. Han møtte gode. Men at her var et møte vi god, så møtte du gode. Sars du, det vi her, vi året her som gjør det til hvern fall. Han har et møte vi god. Men hvis det var et møte som var med for og han og en annen viner for å se ham, så eller tar bare vinen der helt møte, så hei han et møte vi vinner så innom. Men av hese møtene kommer med over fram og hei et møte vi godt. Det er aldri tilskuldt til Gjørst Armgær. Blir vi frelst? Det er frøtt mot hjärsta. Og æsne tid ånder som standa av gotten og hitja og hugsa om at her. Hvert er noe der ratta? Det er kristendommeren. Det er kristendommeren. Ikke kyrkjelir, bispa kristendommer. Det kan stå tvøyta til helvedes og i øyne og loa. Det er støyn hamrande deg. Stoin hamrande dett. Og at det er at du færdig kyrkju og syngu tvar salmar, bifeivar, og bla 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 bla. Og heldur gamlan fedrana si og bla bla bla. Anki verst. Jeg har hørt jo jara morgunin at morgunsangur vær, og så Og så var det et eller annet her på taskurrar, alt jeg også skulle taskurrar som jeg var ikke kvett. Det sa du til at det var blitt av sunnje, men det var det her at akkurat alit akkurat trygg. Og tryggvinn ber i vrøver ikke. Trygg anki og især sjálfun. Det Jesus du skal tæva. Og tøyn trygg bæra tøyt alit av Jesus. Så du alit ondse. Hvis du kjefur alit anekka som bær, så alit skraldtømt. Da han fretur etter glernun. For å si det som det. Han fretur etter glernun. Og du kan tenke hva falka kjekkan Han fretur etter glernun. Han stinkande fretur etter glernun. Tykkar trygg ber slett ikkje. Mun trygg ber ikkje. Hvis jeg ikkje kjende Jesus og åtti han, så ber han ikkje. Jesus ber. Og mun trygg ber bæra mot alit av Jesus, men så må jeg kjenne han. Og det gjør det Hans Nilsen Hauge. Annars, en stek interessant, avhåverd sending. Jeg sitter jo lurtig etter enn nu fri fjaurferd. Mot hjärsta bildgist. Norra hefur hefast haft ein kylaman. Ein ordlian kylaman. Til þessna her. Ja. Men annars nýttar kringverk på luti. Holt av almyndilja luti. Matran ljósglótt hér þér. Så Armgær, jeg halde tuskult å færja møte, og haft et møte vi god. Så hadde vi kjent det, han er som tåser her, hun kjenner god, men du ser, du har akkurat som en bærer, som en farvidet, og hadde det interessant, fortell meg, og se at dere annet, tvattel, alt mulig,
Pilgrimsferden i Spania och bla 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 bla. Och så det är också intressant. Det blir intressant, intressant. Jag var bara att jag vill säga att allt färga folk är på andra maten. Så god nöj till dem. Han är inte stannat bara hitta och huxa och skall eller skall inte. Vänd dig om. Visst är inte är du frälst har du dött och så färdar du till helvete. Vet du det av dig? Vet du det av dig? Nej, så att jag säger det bara som det är. Till att ha ett möte vid god. Färd nu att möte vid vinnetunnen. Och kvar en fall. Och här var ett möte vid god. Och kvar en fall. Annars är det ont att folk tål sig att man rattar på dig. Man måste ratta på vuxen folk, säger dig. Humbug. Ja, okej, ta förnärma dig kun. Men ta borde inte förnärma dig kun. Jag vill gärna släppa tåsa... Batnamal som trallvaxen. Tärskar du bara blanda dig på i bla bla bla. Är det fegen hvis onkel rattar på mig? Det blir onkande tröttare på mig. Och säger det här. Ja, det här. Så ska jag också finna det om det nu är fel som jag säger. Och var det här? Ja, så ska jag ratta på det. Och så ska jag tåsa så snart mig. Självande. Självande. Så snart har vi ett alltså. Så det tar det kommer till första mål. Rätt är rätt. Men okej, okay, vill du inte rätta på att sitta så? Okej, okay, du tålar sig. Okej, okay, så. Okej. Okay. Ta blir uppenbart inte lära gamla hund upp i att sitta. Men vända om måste du. Armgararge. Blöva frälst måste du om du dörst gava. Och ett frälst människa vajd om det frälst är lite. Och det är inte fedrarna tryggvin eller tyskjuliga läran och att det här. Nej, det är Jesus. Og øyde han og kjenner han og hever alit han og tog kvøyler i hånden, så hev du trygg. Annars hev du slags trygg. Og at doa lærerne og heva troarjottene på plass og alt, ja, og interessant, og heva fullt av vita, og lesa bøker og bla bla bla, men ikke øye Jesus. Det nyttar ikke til å øynest av pette. Det er som Hans Nilsen Hauge sier. Og som du skiller, Armgararge, er at han har et møte ved god. Og så kallar du det at han har et møte ved god. Nei, han har et møte ved god. Men han møtte god. Men han har et møte ved god. At det er ikke det samme. Folk må för att lära sig att tåsa. Folk må för det första vilja gå i förrest. Vilja då förrest. Och ta det så då att tåsa rätt. Och trimma på en annan. Flanja på en annan, ja. Hever man det överhuvud och visar att man vill tåsa rätt så tålar man att vara rätt av oss. Det var myndelig undal folk som ikke tåler å være rattet. Og jeg sier til sannlagen akkurat som han er, han som hever sonen hever lov, og han som ikke hever godt son hever ikke lov. Så Armgar Arge, hvis du dørst uten å ha tidsom at Jesus personlig, ja? Lass ikke hvordan gammel du erst. Hvert er du over, hvert er du helter. Du måske bare frelst. Og jeg sier det bare til deg, altså, til at du erst her. Og hever kreto, bla bla bla. Funnar så slä. Men valsiktan har ju det blivit frälst. Du tärföljer ju. Och fular har ju det. Om jag inte vet och följer hur det frälst du inte är. Därför har vi alltid följt. Jag har ju det anfallt ju.
Jeg søtter det, falske. Jeg kan søtte at mennesker 20 meter vekk, hinmenna gøtene, skøyde etter, hatter tryggvande folk. Og jeg søtter om det en babsi, litt. Da løsjast allir søgnen. Hva som man kallar det? Da søtter allir ut som Viktor Danielsen, lengan nøs, og da søtter som tar er flangt og hund, skammer det, og da søtter, jeg vet ikke. Og så snakka der og jeg vet ikke. Tar missa seg sjåan vekk, tar bøver som Viktor. Han sikna nøytig om tersk på saman. Jeg var bare til Jesus som kjett med akkurat som gjør det. Akkurat som gjør det. Men da man angar erger, og lær det først. Amen.